I dag er det sånn at alle nyankomne innvandrere har rett og plikt til å delta i introduksjonsprogrammet. Og formålet med det, det er å gi grunnleggende ferdigheter i norsk, innsikt i norsk samfunnsliv og forberede for deltakelse i yrkeslivet. Og i dag er det sånn at sånn pluss minus halvparten av dem som gjennomfører introduksjonsprogrammet går over i arbeid eller utdanning etterpå, hvis vi ser på hele Norge under ett. Men i Sunndal kommune, styrt av Arbeiderpartiet på Nordmøre, der er tallet godt over 80%. Og da jeg snakket med sjefen for flyktningetjenesten der i forrige uke, så sa hun at de nå er oppe i 88%. Det er et formidabelt resultat. Og da må vi spørre oss, hva gjør de der? Det de gjør, det er at når de nyankomne kommer, så anbefaler de alle deltakerne å bli kartlagt, altså for hva man kan fra før, og så motiverer de deltakerne til å ta grunnskoleopplæring som en del av introduksjonsprogrammet. 7 av 10 følger det rådet. Og dermed står de langt bedre rustet til å klare seg i vårt kunnskapssamfunn, og bedre beskyttet mot arbeidsgivere som ønsker, eller som av og til utnytter sårbare mennesker, som ikke har så mange muligheter i arbeidslivet. Hvis vi sammenligner Sunndal med Oslo, så er det interessant. For i Oslo er det bare 7,5% som får et sånt tilbud. Med andre ord så er det for store variasjoner mellom kommunene. Og derfor så foreslår vi at alle nyankomne skal få kvalifisere seg gjennom enten grunnutdanning eller videregående opplæring som en del av introduksjonsordningen. Og det synes jeg vi skal kalle Sunndalsmodellen.